Kjære alle sammen. Vi lever i en urolig tid. Her hjemme så strever mange med å få endene til å møtes. Samtidig som vi opplever krig og uro i mange deler av verden. Når verden rammes av krise, så berøres også vi her i Stavanger. Det blir enda viktigere å være en god venn og et godt medmenneske. Og stille opp for hverandre. Sammen så skal vi hjelpe hverandre gjennom vanskelige tider. Jeg er stolt av å være ordfører i en by med nesten 190 ulike nasjonaliteter. Det er viktig at alle innbyggerne i Stavanger føler seg trygg og ivaretatt, og at Stavanger er en god by å bo i for alle. Vi har mye å være stolt av i Stavanger. Vi leder an i den store energiomstillingen, samtidig som vi også er en levende havbruk- og jordbrukskommune. Vi har et fantastisk øyrike. Vi har en variert natur, vi er en rik kultur- og idrettsby, og vi har også gode muligheter for både studier og spennende jobb. Også har vi enormt mange frivillige som engasjerer seg på mange ulike områder, og som hver eneste dag bidrar til å skape gode lokalsamfunn. Mitt mål for 2024 er at vi sammen tar et krafttak for de mange som opplever ensomhet og utenforskap. Mange sliter med å takle stress og press fra ulike kanter. La oss sammen skape et bærekraftig Stavanger. Økonomisk bærekraftig ved at flere kommer i arbeid og flere jobber lengre før de går av med pensjon. Sosialt bærekraftig med at vi bevarer tillit og små forskjeller mellom folk. Og at vi inkluderer flere og unngår at grupper blir stående på utsiden. Og miljømessig bærekraftig ved at vi tar vare på klima og natur. Jeg ser frem til å gripe mulighetene som ligger foran oss i det nye året vi nå har gått inn i, sammen med deg. Riktig godt nytt år!